Så for dem av dere som har fulgt med på kanalen min i et års tid nå, så vet dere allerede for hva jeg skal ta og gjøre. Men hvis ikke jeg har gjort det, så blir jeg kanskje litt overraskende. I alle fall, det jeg skal ta og gjøre, får dere se snart. Yeah. Yeah. Bit of a silver bite. Mm-hmm. That's okay. Forandringer fryder, kan jeg bare si. Så gjesta, da er jeg med flamme, og dere som ikke forstod det, så er denne videoen i samarbeid sammen med Hendrix her, og tusen hjertelig takk til deg, Hendrix. Du er en fantastisk person. The same to you, Sean. Så dette er noe jeg hadde lyst til å gjøre i et års tid nå, og endelig så har jeg gjort det. Det var litt annerledes enn jeg trodde det skulle komme til å bli, men det kommer seg, det er jeg sikker på. Hendrix her er en superkjent og ekstremt bra frisørsalong som ligger i Oslo, ligger på Jordstrand, ligger i Bislett og hele pakka. Det er superkjente folk som klipper seg der, blant annet bloggere, vi har youtuberer, det kommer på en god del bilder på skjermen akkurat nå, så neste gang du skal klippe deg, så anbefaler jeg på det sterkeste at du gjør det på Hendrix Hair i alle fall, så da, og prøv det ut, og jeg kan garantere at du kommer ikke til å bli misfornøyd med det her. Men jeg er superspent på å høre deres meninger om hva dere syns, så ta gjerne og legge en kommentar med det i kommentarfeltet, det har i alle fall vært superkult. Og så får du selvfølgelig ta og husk å klikke igjen en tommel opp. Og så får du ta og legge igjen en kommentar. Og så får du ta og abonner på kanalen min. Og neste gang du skal klikke deg, folkens. Hvor skal du klikke igjen da? Jo, nemlig Hendrix Hair. Så får du da ta og abonner på kanalen din hvis du ikke har hørt fra. For du tar og følger meg på Snapchat, Facebook, Instagram, link og plass og hele pakka til Hendrix Hair finner også i beskrivelsen. Ta og sjekk dem ut. Du har ikke til å angre på det i det hele tatt. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Get used to it, people. Get used to it. Ny nordavind is on the path. Lags vi i morgen eller overmorgen med en ny. Ok? Ha det.